Nei, vent. Han må vekk. Hei. Han skal prate. Hei! Det var noen i hvite frakker som skulle snakke med deg her inne. Hvordan var opplevelsen din på søndag? Helt rå, egentlig. Det var 3 poeng. Skåring, og ikke minst trøkket på tribunen var dere ikke opplevd i Norge i hvert fall. Er han like oppmerksomhetssyk utenfor banen? Verre. Men endelig fikk du skåringen din også. Endelig får vi si etter 3 kamper, men hvordan var det foran Vestflokka? Nei, det var god timing. Jeg skulle helst sett at jeg skulle til første kamp, men det er ikke så dumt å starte mot Lillestrøm heller. Hjemme. Hva synes du om den prestasjonen du gjør i en sånn type kamp? Veldig bra. Jeg har jo vært bydd opp til fest før, uten at Vålerenga har stilt opp. Så det er jo et tegn på at vi er en bra spillergruppe nå. Jeg føler vi spiller en voksen kamp, tar krigen, og så tar vi kontroll på ballen og styrer egentlig det meste. Ja, kanskje litt mot slutten av første omgang, men resten så føler jeg at vi har kontroll og vinner fortjent. Nå er det Kristiansund neste, en kamp som Dag Eilev sier blir årets vanskeligste kamp. Hvordan ser du på det oppgjøret i Kristiansund? Det kan fort bli mye som det var på søndag. 3-5-2, dødballer direkte. Litt krig. Så er det jo situasjonen i Kristiansund er jo så som så. Men nå har de fått litt true på det igjen. Og da gir det jo mye vanskeligere å møte. Så det blir ikke noe enkel kamp, men jeg føler gruppa vet hva som venter det, og er klare for å ta den krigen.